lyser när du drar. Kan du se mig? Du vet jag har gått mig bort. Du har en själ så tom och sort. Lyft mig, fri mig från det jag har gjort. Stiger natten på en liten pike ligger där du låg och jag ska igen lära mig att gå. Kan du se mig? Du vet jag har gått mig vill. Vad brukte jag livet till? Var har jag varit? Följ mig, led mig. Var hen du än vill. Du har begått den, og så det ganske fort gjort at når kritikerne skal lage sine greier og folk kjøper det, så vil de på en måte plassere deg i bås. Nå han der, sier man. Det han jo aldri da. Det jo klart at det aldri stemmer. Det jo en egen prosess, det der som har sitt eget, sin egne behov og sin egen mål. Men altså, for det som du gjør nå, det ikke uttrykk for at du skal lage en slags sånn sært avvik for å tilfredsstille noen som roper om mer mening og mer innhold. Nei, det ikke noe avvik. Nei? Du gæren? Det ikke noe avvik. Dette her jo... Dette jo midt oppi det jeg opptar meg av nå, og som den jeg fullt ut, altså. Jeg i en prosess nå som jeg midt oppi, som startet egentlig i oppdriften som førte til Wild Seed-plata. Og dette er naturlig videre i samme prosessen. Mm. Og så jeg samtidig i gang med å løfte en ny engelskspråklig plate. Men jeg liker ikke å kalle en plater engang, for jeg lei av disse her samlingene som blir så self-important på det et eller annet der, altså.